Skal det bli en blå dag? Vi får se. Skal gullhåpet leve, så må Viking tra. På andre laget har fått en god del kort. Får vi se om han klarer å moderere seg litt mer i dag. Bra gjort av Yttergaard Jensen. Åh, det farlig! Patinama. Tidlig ball inn. Salvesen tar ned den. Stor plass for Bjørsol ute til høyre der. Salvesen går selv og skyter utenfor. Ja, den via et Tromsø-bein. Og så mister Haugård den. Han mister ballen. Og Viking får en gratis mulighet. Frustrert. Ser vi den situasjonen igjen. Spilles inn. Ser ut som en liten misforståelse, men den første og fremst er det bare Haugård. Det er jo å treffe med den timingen en gang, så er man igjennom og skårer. Og her kommer de inn bak, for det Diouf som går hele veien ned til linja. Og der det plass ute. Erlien slår opp litt uten armene. Vil ha den 45 grader ut ved straffemerket. Adek Benro. Det sterkt. Flott vending. Her kommer han seg innenfor 16, og går over ende. Og det frispark imot. Og et gult kort for filming. Langås. Han har vært meget god i denne første gangen. Og der kommer gult kortet til Erlige. Gigant Sondre Langås. 2010. Noe tilsvarende er mulig denne sesongen, hvis Romsås og Co. kan finne en åpning. Oi! Han er litt tett på grøten her nå. Yttergaard Jensen, fyrt opp. Og der sier Espen Eskås at denne første omgangen er over. Havnet i fokus. Adek Benro og hjemmefansen, de ville ha straffe i stedet. Kommer Viking etter hvilen. Spiller mot feltet opp. Spiller mot sine egne supporter her. Leier å få enorm energi av det, Viking. Kentar Antonsen. 5 mål inn i denne sesongen. Slår gode dødballer. Og her det vel 1-0. Ja da! Det kommer etter en corner. Og det Lev som sist på den. Hans 12. for sesongen. Han skåret cornermål mot Ålesund sist. Han gjør det da for andre kamp på rad. For en jobb han har gjort med dette laget. Hente Hellstrøm. Her kommer de igjen. Og det 2! Og det 2-0 til Tromsø. Og det Vegard Erlien igjen. Viking mister ballen på vei framover. Og der Erlien og Tromsø som dobler ledelsen. Viking i ferd med å kollapse. Ser vi Tromsø som bryter her. Trippit som har hatt en svår kamp i dag. Og sånn at ballen ender hos Erlien. Ser ut som han er med på Skal vi danse. Definisjonen på eleganse. Vegard Erlien. Når han glir forbi Langås der og setter den med venstrefoten i lengste. Det så kontrollert. Det så rolig. To kjappe fra Tromsø. Blitt 25 år, Erlien. Spiller sitt livsfotball. Fram via ungdomsavdelingen til Rosenborg. Vært i distriktet her tidligere. Sandnes Ulf skåret mål der. Samme gjorde han i Ranheim, men har jo virkelig løsnet da. På absolutt høyeste nivå for Tromsø. Adek Benro. Med fine finter. Blir stoppet. Bjørsson vinner ballen tilbake. Salvesen skal gå igjennom. Bra blokkering, for der har Salvesen en mulighet til å sette den i lengste hjørne. Ser vi avslutningen til Salvesen her. Nei, den går i ryggen på Jensen. Og dette her har jo vært Tromsø anno 2023. Disse blokkeringen ligger død. Farlig zone. I corner. Og igjen avslutning mot mål. Og der har Haugård en lang arm. Og fifter den over. Solbakken. Litt hekt opp der, men mister ballen. Bra Jasbekk. Wilson Tangen videre. Og der avslutningen. Kommer mot den nærmeste hjørnet.
Kakenama som havner I avslutningsposisjon. Ofte kommer avslutningen I det lengste hjørnet I de situasjonene. Trippic. Ut fra Traoré. Lasse Norås står klar, og da kommer vel bytte. Ja, nå det Traoré som går av. Norås som kommer inn. Sier jo litt om at det et Tromsø som en klubb I utvikling, når de kan ha Lasse Norås på benken fra start. Det jo en spiller de har ønsket å få inn på permanent basis veldig lenge. Spiller som passer godt inn I Helsrup sin måte å spille på. Enormt sterk feilvent. Ja, Tromsø ferd med å hjelpe Norås tidligere klubb Glimt I øyeblikket. Her ser vi han fremme I press på Diop. Går inn og blir spissmakkeren til Erlien. Ser ut som Viking skal gjøre et bytte. Joe Bell som har fått på seg... Her ser vi sjansen til Viking, til Patinama. Bærer litt preg at han ender på Patinamas svakere fot på høyrefoten her. Her kommer Jasbeck, og så det mål! For Viking, de holder trykk oppe! Og der leder kampen igjen! Han har vært strålende I kamp etter kamp denne sesongen. Patrick Jasbeck. Banker den I det lengste hjørnet. En meget viktig scoring for Viking. Se mottaket. Og så klinker han den I det lengste hjørnet. Og det en nydelig bevegelse han gjør der. Vanvittig godt mottak. Ballbehandlingen på små områder. Får den med fort nok til å kunne trekke av med sin venstre fot der. Så setter han den strålende til side for Haugård. Bjørn Sjol. Posisjon, satte Svensen inn I en offensiv posisjon og Viking 11 mål fra innbyttere denne sesongen neste lag på den statistikken det Molde måtte og satte Svensen har skåret som innbytter I sesongens første oppgjør I Tromsø, sikret 1-1 kanskje det han som kan få til noe for Viking her siste del av kampen, her får I hvert fall et bjørnespark Det går ut som Hjertedal skal inn for Tromsø etter hvert. Kornal skal slå seg først. Mot første stolpe. Vesterlund får den unna. Solbakken, Trippic. Innlegget på touchdown hele veien over. Haugård. Litt I trøbbel, men slår den til corner. Han må nok ut I full strekke et par ganger her. Siste del av kampen, Jakob Haugård. Skal dette bli 3 poeng for Tromsø? Her kommer bytte. Ut med Jakob Napoleon Romsås. Inn med Jens Hjertedal. Meget spennende. 17-åringen. Og snart blir 18. Lange. Elegante midtbanespilleren. Kommer keeper ut, feilvurderer. Her Diouf inne og jobber mot egen mål, men får den unna. Men så blir Haugård liggende. Det samme gjør Gunnarsen. Så det situasjonen igjen her. Haugård som offensiv. Og så spørs om han lander opp på Gunnarsen. Det han... Bommer I første grovt Haugård. Andre store bommen I kampen. Der Tromsø heldig at Langås ikke får bedre kontakt på den ballen. Og Haugård bommer. Gunnarsen på beina igjen. Gjentatte dødballer fra Viking. To ender I været fra Zlatko Trippic. Mer luft lenger bak I feltet denne gangen. Gunnarsen forlenger. Her har vi innbyttet Svensen.
Jaspek. Hun legger ryggen på Oppsal. Viking skal kaste langt. Herman Haugen kom inn med sin kastarm. Ja, får den dimensjonen I spillet da. Siste 20 her med Haugen på banen. Kaster langt. Den godt forberedt der. Så skuddet fra distanse! Det ikke så dårlig det fra Slatko Tripic. Klarer å presse den ned. Nå det Viking som styrer det aller meste. Tripic som får ligge helt alene I returrommet. Får godt treft der Tripic. Og så ser vi at den skrur bort fra målet. Nordås, to spissene kombinerer. Det fint spill av Tromsø. Solbakken lukter det innlegget. Står Tromsø opp. Gjør det vanskelig for Tripic. Og Patinama. Og Jensen vinner I lufta. Hjertedal sine lange kliv. Spiller Erlien. Skal nummer tre komme. Han velger støtte. Og så avslutningen fra Øytegård Jensen I stedet. Da får I hvert fall avsluttet angrepet. Da tror jeg vikingbyttene kommer her. Et trippelbytte, det det? Ja. Det Landley, Aukland. I tillegg til Jobel som skal inn. Ja, hva tanken her? Til Jensen og Lunde Årsheim. Jasper som har vært på... U-landslagsoppdrag med Australien sitt U23-lag I den pausen som var. Det tærer nok på kreftene har løpt ekstremt mye I dag. Ja, og Solbakken og Nilsen da igjen. Tok hele midtbanetreeren da. Ja. Ja. Mange som har ment at Jobel sitt inntog har ødelagt litt av flyten sentralt for Viking. Men det Viking leverer første omgang I dag tyder på at det har vært problemet til Viking har vært større enn Jobel. Ja, det ble jo kåret til den store overgangsvinneren. Hadde klart å beholde Brekalo og signerte Joe Bell, Adegbenro, med store karrierer I Viking fra før. Så det jo den posisjonen Joe Bell spiller nå, når han kommer inn for Solbakken I sekserrollen. Han har vært best I tidligere. Vikingtrenerne mener jo også at han har tillagt seg noen uvaner. I Brønnby, som de måtte jobbe med å avvende han. Her han ballen. Ja. Kan være med å snu det nå. For de mørke blå. De må ha mer kvalitet. Aukland som aggressiv. Kommer inn med friske bein. Vinner ballen tilbake. Får applaus for sin første involvering. Så det Tripic. Nå han I innleggsposisjon. Her Sander Svensen, så Landley, og så det! Eller Aukland? Ja, det Aukland. Det Aukland som skårer, ja. Først lykkes han med sin første involvering, og så det 2-2 rett etterpå, og får noen bytter da. Du snakket om det, Morten, hvor effektive byttene til Viking har vært denne sesongen nok en gang. Når de har brukt opp alle byttene sine, så det ung gutten Aukland som får æren av å sette den inn. Mesterlig bruker ett touch på å sikte seg inn I Leinster mellom beina på Gunnarsen, I knottene på Haugård. Men det nok til at den går inn I Leinster. Og da får vi se om Viking klarer å mobilisere her de siste 10-15 minuttene. Nå kan det definitivt gjennombruddet komme. Og for et kok det blir her om 3-2-gålen skulle komme til hjemmelaget. Svinges den inn, og her Langås får ikke presset headingen ned. Haugen blir holdt I det han stormer fremover. Det en sein takling. Den ikke pen. Fra Herman Haugen. Og reiser seg opp til det gule kortet. Her ser vi holdinga.
var nok det som ga Herman Haugen litt ekstra tenning til å sette inn den taklingen. Spiller ballen fremover til Salvesen. Trippic. Sande Svensen ligger inn I feltet. Trippic utfordrer Gunnarseth, som setter inn en god takling. Men det blir ny corner til Viking. Denne sesongen og scoring nummer 10 på Salvesen. Her ser dere også på grafikken. Og det kan vise seg viktig. Vi snakket om det. De store profilene må vise seg fram for at Viking skal snu dette. Og det har de virkelig gjort. Her kommer Pencil og Winter inn. Voldsom energi. Sondre Auklend. Nordås inn I bakrom. Ja, dette gjør han bra. Kommer seg ned. Og her avslutningen. I mål! For Tromsø og Westerlund. Dette her ikke over. For et drama. Og Niklas Westerlund setter inn 3-3. Her det et Tromsø-lag. Det Lasse Nordås som har vært så god at han kom inn, som viser rå styrke, men også fort I det han stikker den inn til Westerlund, og så det en god avslutning. Litt spørsmålstegn med keeperspillet når den går inn på nærmeste, men likevel en Westerlund som har spilt seg opp I denne kampen her. Westerlund, det Tromsø som har mest krefter da? Yttergård Jensen kan slå den avgjørende passningen. Winter, Nordås og Pencil I det nærmeste! Ja, Pencil! Navnebroren din! Han vinner kampen for Tromsø! Har du sett? Det innbytterne som preger kampen til kamp. Banens beste, Vegard Erlén, gratulerer med to skåringer. Snart også tre poeng, for det I boks der!